Velkommen til 17. mai-feiringa, som vi overfører fra fire steder i landet. Fra Narvik i nord, Øystese i vest, Vestre Slidre i Midt-Norge og fra hovedstaden. Og vi ønsker velkommen til 17. mai-feiring også fra Vestre Slidre i Valdres. Det er overskyet oppholdsvær her akkurat nå. Men det er litt spennende med vær i dag, for vi har sett noen blå partier oppe på himmelen. Men samtidig så henger det en del litt truende skyer nedover dalsidene her også. Men vi får håpe på det beste, at det kan bli fint vær når barnetoget kommer litt senere. Nå blir det snart messe nede i Sliredomen, og etter det skal vi være med på barnetoget gjennom byggefeltet her i Slidre. Så er det en høytidelig markering av dagen på Vestre Slidre sykehjem. Og etter det igjen blir det leker for de minste på idrettsplassen. Og forberedelsene til disse lekene de foregår nå. Og der blir det både hesteskokasting, det blir tautrekking, revkrok, sekkeløp og potetløpstafett. Og denne moroa skal vi være med på mot slutten av sendinga. Men nå setter vi videre til Øystese og Ole Roar Ekestad. Vestre Slidre, lengst vest i Oppland fylke, er en av de seks kommunene i Valdres. Kommunen ligger mellom Fagernes og Filefjell, med gårder på begge sider av Slidrefjorden. Vestre Slidre er en ganske liten kommune, med omkring 2400 innbyggere. Det er jordbruk som er hovednæringsveien i Vestre Slidre. De fleste gårdbrukerne avslutter våronna nå rundt 17. mai. I Slidre sentrum ligger kommuneadministrasjonen. Og der er også andre kontorer og serviceinstitusjoner folk i Vestre Slidre har bruk for. Og banken i bygda bygger ut for at den og en del kommunale kontorer skal få bedre plass. I sentrum er også et idrettsanlegg, og like nedenfor ligger barneskolen og ungdomsskolen. Vestre Slidre er en av kommunene i landet med best barnehagedekning, og barnehagen i Slidre er i byggefeltet ved sentrumsområdet. En firedel av de som bor i kommunen er over 70 år, og en del av de eldre i Slidre bor her på Vestre Slidre sykehjem. Turisme gir mange i Vestre Slidre ei fin attåtinntekt, og det er på fjellet den største turistutbygginga har vært. I Vaset-Nøsen-området er det til sammen 2000 hytter. I disse fjellområdene er det planlagt å bygge flere større alpinanlegg, hoteller og andre tilbud for turister til flere hundre millioner kroner. Nede i bygda er det en del severdigheter som får turistene til å stoppe. Dette er Sliredomen, som ligger rett ved Europavei 68 gjennom Slidre. Nå i sommer skal flere arrangementer markere Steinkirkas 800-årsjubileum. Inne i kirka er det noen enestående malerier i tak og vegger fra 1200- og 1300-tallet. Maleriene er i dårlig forfatning, og folk fra Riksantikvaren arbeider nå for å redde denne kunsten fra middelalderen. Eivind, har du funnet noen sånne klumper med øreklippinger bort hos deg? Ja, de sitter i den gule som... Det er den mørkere som går her. Enkelte små klumper, men... Vi ser på dem med ulys. Jeg overlater litt til. Det er også rester av en annen gammel kirke i Slidre. Mo kirkeruin er fra ca. år 1200, og er den minste steinkirka en vet om fra middelalderen i Norge. I lia ovenfor kommunesenteret, inni ei bu, godt beskytta mot vær og vind, står Einangsteinen. Det er landets eldste runestein som står på sin opprinnelige plass.
Eg, gudegjest, rita disse runer. Så det har vært tidlig bosetning i Vestre Slire. På andre sida av Slire sentrum ligger et høydedrag med brattskrent rett ned, Olberg. Og om Olberg går det et sagn. Hallingkongen og Valdreskongen kriget inne på fjellet. Valdreskongen måtte rømme. Hallingkongen tok en av valdrisene til fange. Han skulle vise veien til Valdreskongen. De rei om natta med fakler. Da de kom til Olberg, rei valdrisen til side, men kastet fakkelen utfor stupet, og Hallingkongen og hans følge forsvant i juvet. Og fra det dramatiske sagnet for lenge, lenge siden skal vi over til dagen i dag. 17. mai med flaggtoget i Slire. Nå etter messa i Sliredomen og en høytidelighet ved en bauta utenfor kirka, har de som er med i toget gått en 500-600 meter. Toget har passert mellom kommunehuset og banken på den ene sida og skolene på den andre, og er nå på vei opp i byggefeltet ovenfor Slire sentrum. Og i flaggtoget i Slire, 17. mai, er det som vanlig i år med korps og med barnehager, med skoleklasser, sangkor og de voksne til slutt. Sola titter så vidt fram her i Slire nå, og det er blitt litt varmere utover dagen. Og når sola er framme, blir det triveligere ramme rundt dagen i dag. Det har jo vært mye regn og kaldt i det indre Østlandet i den siste tida, og mange var nok spente på været her i Slire og andre steder i Østlandet i dag. Men det ser ut til at folk i Slire slipper å ta fram paraplyene foreløpig da, i alle fall. Toget har tatt seg en runde oppe i byggefeltet, så skal det være en høytidelig markering av dagen på Vestre Slire sykehjem. Der skal koret synge, og det blir også en del spilling med de to korpsene som er med i toget her. Og det blir tale for dagen, og etterpå så er det leker på idrettsplassen for de yngste. Det blir både sekkeløp og tautrekking, potetløp, stafett, revkrok og hesteskokasting. Har vi lensmannen i Vestre Slire, Knut O. Tveiten, og han har med seg to damer som er med i 17. mai-komiteen på hver side. Og så kommer det en flaggborg, og videre har vi Vestre Slire skole og ungdomskorps. Og foran der så ser vi jentene som er med i drillen i korpset. Videre bakover i toget så kommer barnehager. Det er barnehage i Slire og barnehage i Lomen. Så er det Slire barneskole, Vestre Slire ungdomsskole, Run musikklag, Vestre Slire sanglag, og etter det igjen så kommer alle de andre som er med og går. Thank you.
Dette er noen som spiller i Rød musikklag. De feiret sitt 75-årsjubileum i fjor. Det korpset ble altså stiftet da i 1911. De har en ca. 25 musikanter. Fra de helt voksne og helt unge aspiranter. De har en ganske hard dag i dag forresten, skal spille fire steder, både i Røn, i Lomen og her i Slire. Vestre Slire, skole og ungdomskorps, de har vært i sving siden 1966. Og korpsets fane, som vi så glimta, den ble laget for 10 år siden. Laget gratis av bygdefolk etter tegnekonkurranse i skolene. Det er egen musikkskole, kommunal musikkskole her i Vestre Slire kommune, så rekrutteringen til korpset skulle være i orden med det. Aspirantene. De er med fra 4. klasse og oppover. Barnehagene kommer førsteklassingene fra Slire skole. Slire skole ligger i sentrum her og har 135 elever. Elever fra 1. til 6. klasse. Og de som går på skolen, de er fra Slire og bygdene nordover til grensa til Vang kommune. Og Slire skole, den ble tatt i bruk på begynnelsen av 60-tallet. Før så var det småskoler i så å si alle grender i Slire. 8 skolekretser var det da. Syttende mai er jo bunaddagen framfor noen. Og her i Valdres er det svært mange som finner fram bunaden på 17. mai. Egentlig så er det flere Valdres-bunader. Dette er den broderte Valdres-bunaden, og det er den mest brukte i dag. Den ble laget i 1914, og det var Hulda Garborg som ble bedt av det av kvinner i Valdres. Og utgangspunktet for den bunaden var et broderi som var på en fløyelsstue på Bagn bygdesamling. Og like etter krigen så kom det også en annen bunad som brukes en del i Valdres. Den har mer spredde roser utover. Vestre Slire sanglag er et fast innslag i 17. mai-togene her i Slire. De har snaut 30 sangere, og de skal være med og synge på arrangementet ved sykeheimen etter at toget nå har kommet dit. Det er et svært aktivt foreningsliv her i Vestre Slire. Det er tilbud til alle unge som gamle, både når det gjelder idrett, ungdomsklubb, all slags lag og foreninger. Så disse unge vi ser her, de har nok å drive med i fritida si. Etter at folk har vært med på programmet her i Slire, så reiser mange hjem til sin krets for å ha
og være med på lokale arrangementer der. I Røn sør i Vestre Slidre kommune har de eget 17. mai arrangement. Og i Røn har også ungdomslaget folketog på kvelden. Og mange fra bygden i Valdres reiser til Fagernes på ettermiddagen 17. mai for å se på russetoget der. Det er to Sliredalfører i Valdres. Vi er nå i Vestre Slidre, og i nabodalføret, der det heter Østre Slidre, der er Josef Glemp, kardinalen fra Polen og kirkas overhode der, på besøk på Beitostølen helsesportsenter i dag. Og han skal blant annet vigsle ei tomt til kirke ved helsesportsenteret. Ja, 17. mai er først og fremst barnas dag. Det har også bunader, mange av dem i alle fall. Det er mange som opplever 17. mai i Slidre og her i landet for første gang av de som er med på arrangementet her i Slidre nå i år. Det er mange flyktninger og asylsøkere som bor i kommunen her. På Ølken ferie- og kurssenter like nord for Slidre sentrum bor det hele 92 flyktninger. Det er folk både fra Chile, Iran, Etiopia, Somalia og Afghanistan. Sliredomen, hvor mange av disse har vært i messe før de nå begynte å gå i tog, skal feire 800-årsjubileum nå i år. Og i pinsa så begynner jubileumsfeiringa. Og det fortsetter med arrangementer både Jonsok, og hovedarrangementet det blir i oktober. Med selve jubileumsdag med festgudstjenester og flere biskoper på besøk, og så videre. På andre siden av Slidrefjorden her, så er det sommerstevne i juli på Mo kirkeruin. Og det har også da sammenheng med 800-årsjubileet til Sliredomen. Så det har vært bosetning fra svært tidlige tider i denne frodige bygda i Valdres. Men det er ikke så lett for mange av disse unge å få arbeidsplasser i kommunen. Mange må reise ut og kommer ikke tilbake, selv om de sikkert kan ønske det. Når de er ferdige på ungdomsskolen, så reiser mange til Fagernes eller Leira for å gå på videregående skole der. Nå
fortsetter toget gjennom byggefeltet her i Slidre. Vi skal til Vestre Slidre sykehjem, slik at de eldre der også kan være med på den betydelige markeringen av dagen med tale for dagen, med korpsmusikk og med sang av Vestre Slidre sanglag. Og etterpå det så blir det leker for de små nede på idrettsplassen, og det skal vi være med på mot slutten av sendingen. Nå skal vi sette tilbake til Oslo, mens det her da er høytidelig markering av dagen ved sykehjemmen. Så da kommer vi tilbake senere med leker fra idrettsplassen, men nå tilbake til Øyvind Jonsen i Oslo. Vestre Slidre trekkspillklubb og sliringen Toradergjeng. De slår an tonen her på idrettsplassen i Vestre Slidre. For her foregår det saker og ting for de minste. Her er full aktivitet med leker over hele idrettsplassen omtrent. Og dette er jo først og fremst beregnet på de små, men jeg tror jammen mange av de voksne som står og ser på har det nesten like moro. Og like bak her nå så er det tautrekking det går i, og da får vi se hvordan det går der. Ja, hvordan går dette her? Bra. Greier dere å ta det andre laget? Ja, vi gjorde det nå. Får prøve litt mer, tror jeg. Dere tar ikke så veldig mye i nå. Kom igjen, ta i alt dere kan. Der ja, nå går det bra. Nå tror jeg dere tar det. Kom igjen! Men hva for noe annet skal du gjøre 17. mai enn å være med og dra i tau da? Nei, vi skal hoppe sirkelløp, og så skal vi gå på stilter. Og så skal vi vel bryte litt i vannet. Nå går det gærent. Da fortsetter vi og går videre bort til Revkrok, som vi driver med litt lenger bort her. Her var det ingen som drev med revkrok, så da får vi heller se på disse karene som går på stilter. Dette har du gjort før! Ja, nok det. Ja. Men det er jo 50 år siden. Ja, ja. Får se litt grann hvordan det går med deg. Kom igjen. Ja, dette går bra, det. Ja. Du går ikke gjennom... Oi, sånn! Du går ikke gjennom her, da. Det er ganske bløtt på bakken. Ja. Det er litt for rart. Sånn, ja. Og da skal kanskje noen av de små prøve å gå på stilter også. Skal du prøve? Nei. Vil du ikke? Da går vi videre. For her borte på andre siden ser vi nå noen som hopper i sekker for harde livet, så da rusler vi bort dit. Ja, da er vi klar til en ny omgang i sekkehoppet. Kom igjen! Det var fint. Var det vanskelig å hoppe i sekk, synes du? Ikke så veldig. Du så ut å ha god tak på dette her. Ja. Har du gjort det før? Ja. Og nå når du har hoppet i sekk, hva skal du gjøre da, da? Det vet jeg ikke. Men du skal sikkert ha deg en is i dag. Ja. Og brus også. Ja. Synes du 17. mai er en av de fineste dagene i året? Ja. Da går vi videre, for ved siden her så er det et stafett, og det er med poteter, og det er sikkert ikke så lett å få til.
Skal dere starte? Kom igjen, få se om dere springer. Ja. Det gikk bra. Du hadde en stor og fin potet. Ja. Var det vanskelig å holde balansen, synes du? Nei. Har du gjort det før? Det gikk jo så fint med deg. Nei, jeg har ikke gjort det før. Og nå, når vi er ferdige med potet, løp, stafett og andre ting her, så setter vi videre til Narvik og Magne Mortensen.